litt tålmodig, og så prøver vi litt lenger. Jeg vedder på at du puler hele natta, mann. Ja, så du. Det er bare å komme og finne ut. Oi, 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 oi. Ja, vi tar det. Her er Hørte det. du det, Oliver? Nå har du planen klar. Jeg hørte ikke hva du sa. Neida, jeg tuller litt. Season 3 is over. We are not off season and the game is back up. Hæ? What the fuck? Oscar Diaz. Hæ? Det er en person. Jeg har faktisk det opp innsa, altså. Yeah. Det har vært hele livet mitt. Vel, du er ikke den eneste i det her klubb som har litt sånn lite livsglede. Fikk du ikke noen shady tatuering på, i Berlin, da? Er du crazy? Jeg er ikke nok til her i Berlin. Du må gjøre det. Det er det som er viktig. Kiss. Det som er livsglede, kiss. Først må jeg bli ferdig med den jeg har. Har faktisk tenkt på å få meg en tatuering av, også. Har det? Jeg har tenkt på det, ja. Starter smått eller stort, da? Jeg har en tanke om at det ikke er lurt å starte smått, for jeg vil ikke ha en sånn liten fise-tattoo heller. Så bra, du kan det. Starter stort, så blir det life. Det er ikke med i. Jo, ja, men starter med så små, jo, men... så blir det som meg. Det er sånn... Ok, men Oliver, det er greia med en tattoo, selv om jeg ikke vet så veldig mye om tattoos. Så er det veldig sånn at... Du kan gjøre start game før du begynner sånn gang. Ja, det kan jeg gjøre. Hvis du på en måte starter med en middels til stor tattoo, så viser du på en måte at du går all in for det. Og at du ikke bare tok en spontan tur til Ayia Napa med jentene liksom, og bare... Hei, se hva jeg fikk med da. Fikk meg en liten tattoo, nå er jeg skikkelig kul. Ja, ass. Jeg mener, hvis du har en bitteliten tattoo, så er det ingen som ser noe ansett. Ser ut som når det er en diger føflekk fra distanse, liksom. Men hva er vitsen? Kanskje det er poenget. Kanskje han vil at du har en føflekk. Kanskje det er det du tatuerer på seg. En føflekk-tatuering. Du vil jo vise at du er stolt av tattooen din, ikke sant? Hvorfor er det så vanskelig å starte, Jerk? Hva faen, har jeg ikke startet? Ja, hva sa du? Har du Snapchat? Om jeg har? Snapchat. Jeg snapper at, ja. Oscar i med små bokstaver. Oscar med C i stedet for K. Vet dere hva, gutta? Jeg svetter allerede. Jeg tok meg nettopp en iskaldusj. Hva faen er livet? Hvorfor svetter du? Det er fordi det er så jævla varmt oppe på loftet, Kiss. Det er sånn 26 grader oppe på loftet her. Ja, hva faen sa du? Oscar bare? Oscar i. I. Oscar i? Hva er det Oscar i? Ikke spør. Du vet den første. Og du er heller ikke den siste. Jeg liker at dere snakker meg. Kiss hver gang på fest. Og jeg tar og adder noen på Snapchat, og dem adder meg. Det er Snapchat, dere som. Så er det sånn... Åh, fordi at du er Oscar i... Nei, jeg bare lurer på hva Oscar i var for noe. Du... Ja, det er sånn. Det er Snapchat, det er det... Kikke han, det er brorsan. Jeg klandrer deg ikke for å spørre om det, Oliver, det er et helt normalt spørsmål, liksom. Jeg spør meg selv noen gang, hvorfor i helvete heter det, liksom. Nei, det var ikke det jeg spurte om, egentlig, da. Det var det jeg spurte... Jeg hørte bare Oscar II, jeg var sånn her, hva hadde dere snakket om? Jo, men sånn reaksjonen, ikke sant? Det å... Oscar II er jo ikke mening. Kanskje du står for intelligent... Det gir jo ikke mening, ha ha! Det kunne jo stått for intelligent... What? Irritasjon. Har jeg tenkt på det? Jeg vet ikke, ingen av det er land, så jeg vet ikke. Oscar-ins. Du er ikke en irritasjon? Jeg likte at det var det du questionet, ikke intelligensen min. Oh, ja, you're one of the good ones, dude. I like it, dude. Intelligens gir grammatisk mening. Det å være en irritasjon er ikke noe man kan være, altså. Det er noe man kan være. Man kan være irriterende, men man kan ikke være en irritasjon, altså. Det er nesten ikke... Du kan faktisk være en irritasjon. Har du sett Paradise? Nei. Det er Neva fra Paradise. Hun er en irritasjon. Det er en grunn til at jeg ikke ser på Paradise, da. Ja, ok. Jeg slutter å se på for lengst. Det går bare ned, liksom. Jeg har hørt at det går ikke til oppover det, men nei. Når Iselin og Stace på den andre folkene er da, altså. Jeg husker den tiden, altså. Fy faen.
Men det er noen personlighetstyper man ikke takler, rett og slett. Nei, ikke sant? Men i Det Paradise er det langt for å irritasjon. være bare sånne karakterer, og så er det bare den kule karakteren som drar. Og du blir sånn, oh my god, og så kommer du tilbake, og du blir sånn, hva er greia, hva er poenget med det? Men Kis, det finnes sånne folk i virkeligheten som ikke spiller en karakter, som er bare er seg sjøl. Som bare er irriterende. Og jeg elsker han Christian, eller hva faen heter. Jeg husker ikke hva han heter. Han er fyren som alltid snakker om seg sjøl i tredje person. Men det er jo litt legende òg, da. Ja, det er ganske legende. Ingen likte den, men det er derfor det er for oss jævla legende. Men det er jo noen folk, liksom. Det er noen folk som blir likt og mislikt av andre. Men folk har jo preferanse, ikke sant? Ja. Så hvis en person misliker en kiss, så kan det være en annen dude som bare er skikkelig glad i den kissen, ikke sant? Det er Det jo er sånn det funker, Ja, det er bare fucking ond sirkel, mann. Det er jo ja. Bare le med, liksom. Ja, I don't know, dude. Ja, to stykker har skrevet mobilen min. Nei, det er Kiss. Sånn, har du krefter i noe? Ja, jeg fikk den går på boks. Utrolig. Nå skal vi akseptere for det. Hallo. Hei. Håper dere fikk den nydelige sesongen. Endelig har jeg to venner på Snapchat. Gøy. Hello team, hello. Hei. What is I'll life? go palace. I'm black man. Vil se en veldig stygg tatovering. Hei! Fins det noen mørkede cocktails, eller? Mørkede cocktails. One is stairs.
North side. Men jeg vet ikke helt om jeg er typen til å ha tatuering da. Se mening. Er det? Alle passer så sitt tatuering. Hva kommer du? Du må bare finne deg noe som du liker, som du setter pris på. Du har et veldig fint minne. Ja, yes. Bli med meg da, så skyter jeg med Rio. Yes, roger that, sir. No. I go palace, yes. Okay. En av dere sier ja, en av dere sier nei. Og den personen som sier ja, går ikke der, altså. Den sier nei, går der. Det er en fyr... Nei, men jeg kan ikke. One shot. Hei! Sad. Hei, faen er den på, ja? Jeg fucka opp hele dritten. Two guys on his side, one is stairs. Then short. Connector down. One more on his side. We are very... Cha. Stop it. Den fiender. One more, somewhere there. In the middle. One there, one there. Jungle. One there, one there. Help your team. He's in the corner. One short, one jungle. And a short and one. Go smoke it. Ah, du. Kis, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg var stresset. Ah! It's all good, dude. We got this. Say! Oscar? Ja, hallo. Se på din telefon, Sunna. Ok, hva er det? Shit. Hell yeah. Så vi kan bli fri! Den skal fullføres i neste måned. Hell yeah, dude. Yeah, boy. It's pretty good, dude. Er det dyrt å ta en sånn sleeve, eller? Ja, akkurat det skal jeg ha. Faen, faen. I helvete. Hvor mange tusen sa det? 5000 for hele grad her. Ah, ok. Det er jævlig mye. Den er bare reloadet, ser du. Den er på stairs. One stairs. Ser du den her? Stairs down. Jeg får kompisrabatt også, så jeg... Seier? Ja. Faren til kompisen tatt for det. Jævlig flink. Det er det faren til kompisrabatt. One more stairs or sandwich. Det er en kjempe kompis for det her. Stand somewhere. Oh, fuck. Hva er middag? Nei, det var sånn 50 bare. Nei, shit. Det er sånn drakk av sånn elgemi. Så vi kjøper bla melon. Ja, nice play. Bare vi skal svart. Må da gå eko? Jeg er svart, så godt det. We have economic krise. Er du svart, eller er du brun? Jeg vil ikke si det. Vel, i spillet her nå, så er det svart. Jeg tror at det finnes bare én gender, og det er svart. Det er det. Jeg har smoket setet, så nå er vi LAN. Kan vi gå med smoket her? Jeg tror jeg traff henne. Jeg satser. Two stairs. I'm so fucking shit. Moving on site, guys. Okay, take it. Jungle.
fuck, en var i Tetris. One Tetris. Musikken der så dårlig. Den faktisk ganske ræva. Ja, jeg skulle ikke si det. Jeg har vært litt lei. Don't buy yellow. Not every round, man. Yellow, take back the money. Yellow, why you do this, man? Because you don't say that we need to communicate better as a team, man. I'm trolling. I have 4 QS. You can't be... 3 of you have 0 QS. Yes, suck you off, Gabe. And I'm the troll. Yes, man. Yes, you are the troll, and I suck you. You're almost dead, bro. Low HP window. Careful, Yellow. We are 4 men pre-made. Watch your mouth with soap. You can kick me if you want. Pick a 4 men in action. Yeah, that's it. Porn to throw it. Very nice. Den som window, venstre. Den run, du snakker med den. Guys, let's rotate to A. Negative. Why you do that, man? So. Oh my god, man. Why you do that? Smoke. En short, du sikkert nå. Ja, en short. En short. Vent, jeg tar og bait den, ok? Jeg bait en short. I'll bait him short, man. Don't go, man. Jeg drap den. Nice, good job. Dere ser ikke mot ned. Oh my god, my brain is so dumb. Er det en av dem? Hey, you throw! I don't know, man. No. Oh gud, bedre meg i Island. Jeg føler at det var veldig å se ned i bakken, da. Han tok scout overfor AK. Jeg liker han, jeg. Ja, men nå kan det ikke gul kjøp. Jeg vet ikke om det betyr vi ikke skal kjøp. I go palace, and I kill, kill, kill. Oliver, har du en sticker som et ansikt? Sad. Husk at vi gjorde det her før. Og se, kjøper! Kiss. I'm throwing smoke. Se på, nå ble den fint. Ow. What the fuck? Jeg traff en jo! The one jungle lady feet. Fuck this. Det kommer 4 da. Poeng, det kommer 4 der som er... Hva faen? Jeg er på så shit på stikket min, så plutselig så jeg får en 4. Du så den. 40 jobber. Of course not. Hva skrur jeg musikken her, egentlig? Det er en ny greie som er sånn MVP-musikk. Som er under... Jeg har satt på null, da. Let's buy, let's buy. Echo, echo. No, no. Du sier nei da, men du sier det ikke. Nei. Ikke. Vi har hatt så jævlig bra team, synes jeg. Vi har det. De carry oss som faen. Ok, nå blir det spill. Ok, last spin. Let's start over, guys. Ja, jeg fikk et kill. Vi startet over. Bare for å vunne en slag, men den var jævlig fin. Åh, ja, sikkert. What the fuck?! Åh, fyren, ass. Fyren, that's nasty, dude. Fyren, nei, han skytte den som håpa. Han fyren. What the fuck?! Ok, jeg begynner suspicious. Han som skytte den smoken på plane. Ja, han prøvde free for deg. Fyren. Hva? Han kan ikke se skyggen så bra. Bare den jævla 3-4 PC. Ja, men han prefirer litt mye der. Han har sikkert 4 skjermer som gjør at han kan se rundt hjørnet. Fuck.
Why you shoot me, man? Because he moved ahead of me. Okay. Why you shoot me? Fyren, ok, her er så jævlig sånn. Åh, hvordan skal jeg spille mot en fyr som kan skje meg overalt? Den fyr her, han kommer opp i fyr. I jungle. Ja, han hopper ned. Hva faen? Ja, du, han har jo hacks da, det her er jo så legit da. Er det Ren eller? Ja, det er Ren. Pre-fire, vet du også. Kom igjen. Gjør det da. Det blir ikke noe vi skal prøve. Den er jo gøy. Det er morsomt. Det er morsomt å prøve da, helt til dør. En rett under deg. 41 HP stairs. Fuck, instant død, så det? Ja, det her er det jeg snakker om. Han er 22 igjen. Han skjønte å skyte hvis du går frem. Jeg prøver å sjekke om han timer riktig. Jeg bare prøver å gå frem. Nå du dør, Kiss. Jeg vet ikke. Det er ikke han som døde. Shit, ass. Det er ikke han som får til skudd av. Guys, we need to smoke jungle every round from now on, guys. Skal vi kikke en fyr og bare slå en nytt game? Ja, det frister oss. Skal vi bare gjøre det? Jeg burde det. Det er litt skjønt å si, men det virker faktisk som en god idé akkurat nå. En short. Hvem skal jeg kikke? Walking har gjort ingenting. Nei, jeg hører ikke her. De er sikkert to sammen. Trykk på jakt. Det er en som er på en bok. Ah. Under one. Under. Det kan du gjøre. Ikke... Jeg er livredd, Kiss. Jeg har en plan pluss right pluss på begge to. Connector. Dere begge to er drittlokis. Bare vent. Så gjem deg som en liten jente. Da er smoken. I don't need no smoke. They have smoke, man. Jeg har null kiss. Jeg må faktisk gjøre noe. Går den alltid av? Ja. Hvis den går alltid av, ja, så går jeg ikke. Men hvis vi kan vinne en runde, så kan vi vinne alle. Ikke alle gamene her, men resten i hvert fall. Med resten? Ja. Nei, man kommer med en sånn hjørne her, hvor du kan bare nade av, for faen. Du ser hjørnet, ja, du frekk. Hold det ikke. Se da. What? Shit, ass. Jeg tror vi bare burde gå B i stedet, og ikke gå Palace og Ramp. Ja,
Rosikkerby? Launch kitchen low. Okay. He's planting on B site. Short. Short pass there. Oh yeah, we are there. MVP. Let's do. Good job, team. Guys, let's go B this time and smoke connector. Someone take the table. Ah. Okay. Mener du la oss gå mid og smoke connector? Eller mener du la oss gå B og smoke connector? Så... Jeg mener vi kan gå short og smoke connector. Ja, eller skal vi bare gå B med en gang? Hvordan skal vi smoke connector hvis vi er her? Det går opp på sånn smoke helt frem hvert fall. Åja, det er bra. Jeg holder underground da, så tar dere bare gå B. Jeg skal smoke connector nå. Nei, vi har steppet som faen da. I'm watching short. De er jo ikke på B. On short. How could they? What the hell did they do? What the fuck? They're up. Hvordan kom de forbi det? Du, det er her. Nei, jeg vet da faen, hvordan kommer de forbi meg? Så tror jeg de rusha mid sånn to stykker med P90. Det var noen tre stykker som kom forbi der. The fuck? Men jeg sto i underground da, så hvis det faen ikke hadde skjedd. That was weird. Han, gruppen er sånn, what the fuck skjer nå? Altså, de sjekket faen meg ikke underground engang, vet du, når de gikk forbi. De bare rusha og ga han zero fucks. Sheesh. Unstoppable. Den pinker som regel connector. Connector 1.5 on 25 HP. Det er en connector igjen. Nei, men se, Tringo. Det er to stykker i Comma Kitchen. Two people. Jeg har så lite liv! Shit ass, det er skummelt. To stykker i Comma Kitchen. All short. One is 75 HP. Du er laggen oss. Det er en som blir den. Det er en pusher. One blood. Herregud, det er begynner. Nice play, guys. Bad play, hæ? Vänta, vi drar ichi. Oj, oj, det är en fart. Det är shit där. Kom på förra. Somebody. Short. Fuck, så borde vi inte gå här, Oliver. Det är pushing med dig till. Andra gången vi gick här. Jag vet inte, men jag tror han tog över för häxen. Det er bare ass, det er ass. Det virker sånn, for ellers tror jeg vi har beskyttet igjen. Jeg er på site A. Alt med A-boksen. En... Veldig utover. Ram! Takk for meg. What the fuck? Skal vi bli skjøtte? I T-spawn.
henne bak dem av. Åja, vi er der, ja. Vi er der, ja. Vi dude oss. Vi bare springer fremover der. Det bryr seg ikke om at jeg kan bygge. Alright, let's go, big guys. Kan man er tidende smurf, da? Nei, han smurf ikke å skyte den smaken, da. Akkurat når det går ut smaken, det er ikke sånn... Sånn global elite styr? Det er ikke så global elite styr. Global elite skyter ikke en ny smak. Har noen smoker? Vi blir litt anti-bolter. Har noen smoker? Vi har ikke smoker. Nei. Market. Kitchen. Kitchen? Yep. Kitchen, still kitchen. Ja, sure. Åh, ja, vi er der, ja! Oh my god, han er i window. Den er plantet for hjørnet, defense hjørnet. Den er ikke plantet for noen, faktisk. Den er faktisk ikke plantet helt jævlig. Man ser plant. Planten er faktisk ikke anbefalt, for du kan ikke... Defe deg. Nei. Hvis jeg skal plante safe, så plante jeg helst på den der hjørnet til apartments, som er den dårlige apartments. Hjørnet atomboksen. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Du er så dårlig. Deploying decoy. Vanlig. Bomby. Det er mid, ikke B. Det er to sekunder topp. Hei det. En test på han. Pass på henne nå. What? Faen, jeg suger, ass. One is hit for 45 in T-spawn. One short. Or underground. Underground, yeah. That's under, man. Connector. Han har ikke bomba. Bare ikke død. Bare ikke død. Oh my god. Tact 450. Nei! Nice! Good job, dude. Yeah. Good job, man. Lord. I go window. Okay. Det er B. Kobi. Kødde meg. Sånn... Det er riktig. Han vil ikke ha det. En fjern lopp. Og en lopp. En bakken her, det er løy. Baby, are you They're just better, man. Very good, yes.
Yes, yes. Tar de neste game, da? Eller hva, Oliver? Hvis vi møter dem her neste game, så... Jo da, Oliver, kom igjen, da. Vi er som du. Fuck that fucking orc of yours. Ork. Bare sør en halvtime ekstra og si at du blir forsinket. Vi har ingen mid. Det er en mid på min. Det er for short. Short. Alle som har kommet til å se mot henne. Hell yeah, dude. That's what I like. Se frem, nå er Walda igjen, da. Ja! Hånda di var jo ut døra, da. Jeg var ut, han så meg ikke. Han gjorde sikkert det, men det var fordi at suspicionen gikk det til første uka. Det var egentlig ikke det, ass. Det var... Jeg bare... Jeg var alt for dårlig posisjon fra min side, egentlig. Jeg tror jeg kan si at han kunne se skyggen min, eller... Noe annet. Våpnet, kanskje. Kjøp dere, eller? Nei. Kjøpte godteri! Ja! Til deg. All mid, all mid, all mid. Short. Satser på at vi får noen gode teammates neste game, Plim. RuneScape, ja. Nå skal vi ha Braves. Det er bra, da. Nei, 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 nei. Han vil da, hvis jeg ikke er det spørre. Toss Truman dub sad people as ugly. Er det Kim på Wingman? Muligens. Det var negativ. Så er det en runkvang. Runkvank. Hold av B, dere. Håper jeg er safe her, ass. Nei, ikke. Nei, flytta da! What are you doing, motherfucker? I'm not sure. Oh, shit. Det er en pelle. Han er god, han der. Ren. Ren. Nei. Så er du. Let's win, man. Let's, yes, no. Don't be so negative. Nei! Jeg får på B, ja. Oi, jeg får løp. Ok. I don't have armor. Where? Hallo. Fuck. Don't have a fucking spawn kiss. Hell yeah. Jeg har beta, faner. Jeg har beta. Vent, han død. 40 HP. I'm defusing the bomb. Softy. Yeah, I'm just gonna snap it. Defusing the bomb.
Sorry. Not today, man. Har du råd til å kjøpe meg et våpen? Nei! Nei. Jeg må kjøpe armor, mann. Ok. Nei. They're gonna wish they were never born. Move it, move it! Roger that. Smoke mid, short. That's a negative. Three, perhaps. Hvorfor ikke noe APS på nå? Er det en APS? Hvor? B. Side. Short. Ja, short. Begge, kanskje. Ja, fuck. Flash. Oi. Jeg fikk det. Oh my god. So close to it so far. Jeg lærte å bli bannet nå. Ja, heldigvis bare en ekstra. Hvis jeg hadde drept en keys til, så hadde jeg blitt bannet. Nei, den var jo så kort enn jeg skulle ta den til, eller? Start time før den drar. Oh shit. Skal du være med?